Prisen går til LP-platen Materialtretthet med de aller verste. Og som så gikk i oppløsning. Vi skal møte bandet før og nå. Politiet satte inn hestetropper for å spre ungdommene, og sammenstøtene bredte seg snart over flere kvartaler. 1980 var året hvor etterdønningene av den engelske New Wave-rockbølgen ble merkbar også i norsk plateproduksjon. Man kan faktisk snakke om den første levende rockoppblomstringen på nesten et tiår. En av gruppene innen denne sjangeren vakte spesiell oppmerksomhet på grunn av sin originale sammensmeltning av rock-roll-stilarter og kritiske tekster. Og prisen går til LP-platen Materialtretthet med de aller verste. De aller verste var blant dem, Kjøtt var blant dem, Depress med André Nebb var blant dem, Vannskrekk var blant dem, de som senere ble til Dum Dum Boys og Hærverk var også blant dem. Og jeg spilte slagverk i De aller verste. Det er altså over 20 år siden nyrocken kom til Norge fra England med sin frenetiske musikkform og sine politiske tekster. Det var et lite sjokk for den etablerte studentmassen. Hippiene, radisene, ml-erne, sv-erne. Plutselig kom skinnjakkefolket dundrende inn med tre grep og grønt hår og holdt på. Men hvorfor nyrocken, og hvorfor punken, og hvorfor kom den til Norge fra England? Og hva var den en reaksjon på? Sånn som jeg har sagt, så er den helt basisk sett en slags allergi mot konvensjon. Ja. Der den oppfatter måtte, barriere konvensjoner som stenger for en direkte livsutfoldelse. Ja. Både innenfor musikken og innenfor andre områder. Så skal den bryte den. Ja, konvensjonen kom helt konkret på den tiden. De var jo målført og håndhevet på 70-tallet. Helt klart den politiserte delen av ungdomskulturen. Ikke bare ungdomskulturen. Og da tenker du på? SV, ML-ere her i Norge, man kan tenke på i andre sammenhenger, helt andre. Men de var jo veldig sterkt til stede selvfølgelig i kampen om de unge sjeler. På den tiden var i hvert fall jeg forvirret. Skole og utdannelse sto for meg som et ork, og det radikale politiske klima opplevde jeg som kvelende, og jobbe ville jeg i hvert fall ikke. Vi trenger ikke stå med lua i hånda når mulighetene deles ut. Vi kan gå ut og skape våre egne muligheter. Det var en utrolig følelse. Når vi oppdaget det. Det den samme tingen var det som skjedde da vi startet i De aller verste. Jeg reiste til Bergen for å komme bort og for å begynne et nytt og bedre liv. Men der havnet jeg i et SV-aktig studentmiljø. Jeg begynte å synge i et sosialistisk kor. Og etter hvert så ble jeg del av et bokollektiv, og der startet vi et studentband som vi kalte for Johnny Bananband. Tok knekken på min mamma, turde ikke ta knekken på min far, forsøkte å stryke bort alt sammen med det samme. Det var altså på den tiden hvor alle var opptatt av marxistiske tolkninger og ville gjøre noe med nærmest knuse det materielle samfunnet.
Men problemet var jo at ingen klarte å forsake noe til fordel for teoriene sine. Så det ble med bare prat. Kate Augestad og Christian Eriksen, dere er begge medlemmer av denne gruppen. På hvilken måte kan rock fungere antirasistisk? Tja, altså rock kan jo i seg selv ikke fungere antirasistisk. Men hvis den settes i en antirasistisk sammenheng, så kan den fungere antirasistisk. Sånn som vi fungerer da, så spiller vi på arrangementer. Som det er der mot rasisme, altså. På den måten så håper vi å fungere antirasistisk. Det bandet hadde noen bra sider, men det var liksom, det ble et sånt studentkosband. Jeg var nok så frustrert og i utgangspunktet. Så det var jo liksom mer som at det var noe å gjøre på en måte, at det var en kanal og at det var en mulighet for å uttrykke seg sammen med andre og sånt. Det som ble meg mest imot i forhold til SV og SU og den bevegelsen, det var sånn litt sånn post-hippie-feeling, og det var ta på hverandre, mm-hmm. og myke menn og varme følelser og sånn. Det var satt veldig langt opp i halsen på meg. Jeg var... Fordi jeg følte at det bygget på noen sånne illusioner om fred og frihet som var... som politisk sett noe av det mest konserverende som finnes, fordi det er ikke noe som er bedre for makthaver enn folk som flyr rundt og røyker hasj og tar på hverandre og er snille med hverandre og føler veldig mye, ikke sant? De er totalt ufarlige folk. Sverre Knutsen og jeg gikk i samme klasse på Eikle Gymnas i Bærum. Han var ikke noe spesielt rebelsk på den tiden. Det var han derimot 3 år senere da han tok kontakt da jeg bodde i kollektivet i Bergen. Han spurte om han kunne bo i kollektivet en periode. Han sa han var flink til å snekre. Og jeg tok opp saken på et allmannamøte og fikk faktisk gjennomslag. Har i hvert fall lyst på noe å drikke, skal vi bare sette oss det? Skal du ha noe å drikke? Men da han kom til Bergen, så skjedde det noe. Med en voldsomt engasjement snakket han kollektivet midt imot. Han fikk startet de aller verste, slik at Johnny Bananband ble utradert, og ganske kort tid etter falt kollektivet fra hverandre og måtte legges ned. Han fikk snudd det hele til å bli rock'n'roll, og inspirasjonen hadde han tatt med seg fra punken og London. Det var noe med timingen da, som var så utrolig riktig for alle sammen på hver sin måte. Og det var, jeg tror alle vi fem, var i ganske kompliserte personlige situasjoner. På helt, helt forskjellige måter. Og jeg tror ingen av oss hadde oversikt egentlig hva som skjedde med de andre. Og det at vi bare plutselig lagde en sånn der... en større makt utenfor oss selv på en måte, som ble bandet som skulle styre alt. Det tror jeg var kjempefrigjørende for alle sammen. Jeg hadde veldig store problemer med å matche alle disse flinke, beleste folka som var rundt meg. Vi snakket om, her må vi bryte ned skille mellom scene og sal. Det satt vi på kulturleire og snakket om. Vi må bryte ned skille mellom det personlige og det politiske. Det satt vi også og snakket om på studiesirkler og kulturleire og så videre og sånt nå. Mm. Sosialistiske kulturleire. Mm. Det skjedde. Og vi snakket om punken. Mm. Og ja, vi hadde lest om punken, og det var flotte saker. Mm. Men det det gjaldt var jo på en måte å gjøre det. Hvorfor hadde du et behov for dette? Fordi at jeg syntes det ble for slatt. Det ble for lite basert på egne erfaringer. Det ble for mye basert på ting man hadde lest.
Når du står på en scene, og det, står, og det en masse folk, en hylende masse, rundt deg, på scenen, som først var nede I salen, og ølet flyr, og man gauler og skriker inn I munnen på hverandre, og det flere på scenen enn på salen, da skjer det noe med deg. Da går du opp I en høyere enhet. Da føler du deg ikke så utenfor lenger. Da føler du deg som en del av noe større nå. Liksom, var det jeg savnet, var det jeg fikk, liksom. Han ser meg med et klinisk blikk, han stiller diagnosen. Han nikker til henne, og jeg kjenner et stikk til hva han har kos. Hun griner, hun smiler, hun gjør som han har sagt. Alt gått I stykker, og ingenting ødelagt. Kjenner jeg ingen smerte, han skjønner ingenting Det en kjære I mitt hjerte, sitter I mitt sinn For meg det en følsom, han skjønner ingenting Søster, Det jeg dessverre må erkjenne, det at jeg aldri senere I livet har jeg hatt den følelsen, aldri senere I livet har jeg hatt den evnen til å kunne forme mitt eget liv. Det bare noe som skjer en gang I livet. Det tror jeg en... Når mennesket I ferd med å gå for å være ungdom til å bli voksen, så har det en kraft I seg. Men også et perspektiv. Og vi klarte å utnytte det beste av de tingene det drøye året, de aller verste eksisterte. Punken, la oss kalle det for det. Når den kom, så var jo det befriende for det at det laget mulighet for en ny type, la oss kalle det en ny scene. Altså en ny kontekst, altså uttrykker seg I. Altså det gamle rockemiljøet som var veldig knyttet opp til dansemusikerne og... det var på en måte... Ja, det var ganske konservativt. Da vi satte I gang med aller verste for fullt, så var jo... Bevegelsen der på en måte, bevegelsen var I oppstarten, denne rock mot rasismeturnéen, sommeren 79, I hele Sør-Norge. Da, det for min del var kanskje det viktigste som skjedde I det hele tatt, fordi jeg hørte, jeg tror det var nesten 47-48 norske band, liksom. Da vi begynte å øve 1. oktober, så hadde vi en disiplin som ikke ligner noe annet jeg har vært borte I når det gjelder band I det hele tatt. Men jeg tror det presset som vi la på oss selv, og bare legge sånn beinhardt press på et eller annet, at det funket over all forventning. At alle I bandet var så klare på å endelig få gjort noe. Alle ting må ta slutt. De aller verste var ikke hvilket som helst band. Vi kunne omtrent ikke spille. Noen mente at vi spilte som et guttemusikkorps. Jeg hadde jo blokkfløytekurs. Det var jo omtrent min kompetanse til å delta. Men det var jo det som var så fint med punken. Tre grep, litt rann øving, og du var klar for scenen. Ja, ok! Jeg bestemmer meg for tatt Alle ting går over Alle ting må ta slutt Du legger deg ned og stå og våkner opp en noe nå Legg tilbake nå, din og takke på Ta på den pakken og gå Og de aller verste holdt på kun ett og et halvt år til sammen. Og I løpet av den tiden så lagde vi 60 sanger, 2 LP'er, 3 singler. Men det ingen av oss hadde regnet med, det var at vi fikk Spellemannprisen. Og prisen går til LP-platen Materialtretthet med de aller verste.
platebransjen var jo en stor fiende den gangen. Platebransjen var en kapitalist med flosshatt som kom og tok pengene fra alle de sultne musikerne. Vi hånte platebransjen, det var selvfølgelig veldig håndmodig gjort. Men vi vant i den forbindelse der, vant vi, ikke sant? Kan dere fortelle en eldre musiker og seere og lyttere, hvor den egentlige, vesentlige forskjellen mellom... For meg var det viktig å få Spellemannprisen. Dette selve gjennombruddet, tenkte jeg. Ingenting kunne være tryggere og bedre enn å få en platekontrakt akkurat nå. Men platekontrakt var det liten interesse for i bandet. Selv om man ville gi oss ut, så kunne ikke vi ha latt oss gi ut på måneden. Da hadde vi mistet fiendebildet. Mm-hmm. Så det var helt avgjørende at vi hadde vårt eget selskap. Ja, for meg så representerte jo det å lage sitt eget plateselskap, det representerte jo et opprør. Altså for mange så det sånn, og for meg så var det i hvert fall sånn. Det å gjøre opprør, det en form for selvforsvar. Selvforsvar mot hva da? Tja, det kan være mot alt fra... Altså, jeg opplever jo... Jeg har opplevd at jeg selv i de aller fleste sammenhengene jeg har gått inn i, så har jeg havnet i en slags opposisjon. Uansett, nærmest. Det vanskelig å svare på hvorfor jeg alltid gjør det. Det noe i meg, ikke sant? Og for mitt vedkommende tror jeg dette her handler om å føle seg litt sida. Det å være på siden og utenfor, det kanskje noe du blir tvunget til i utgangspunktet. Men etter hvert så blir det en del av identiteten din. Og da blir det viktig for deg å ta vare på den. Etter Spellemannprisen ble det ikke noen platekontrakt, og vi ble heller ikke rike. Tvert imot, vi ble fattigere og fattigere, selv om vi jobbet mer enn noen gang, men til slutt begynte vi å krangle, og bandet kollapset. Etter 2 år så var vi pumpa hele gjengen. Hvor du nå? Akkurat nå? Både konkret og mentalt. På visse måter så er jeg så er jeg på samme stedet. Må jeg innrømme. Jeg kaller meg fortsatt kommunist. Jeg holder fortsatt på med å lage musikk. Altså, det var en befrielse når bandet ble oppløst. Ja. Fordi de negative spenningene ble utladet. Ja. Men livet ble veldig tomt og rart etterpå. Og jeg må jo innrømme at jeg alltid, siden... har savnet for de aller verste, eller den måten å jobbe sammen med folk på. Mm. Helt klart. Aldri vært i nærheten av det, noe sted. Likevel så møttes vi 20 år senere. Vi møttes i 1999. Vi nærmet oss 50 år. HH-forsterkeren pakket inn i plastposer. Dette aller verstes bassforsterker. Vi tar av casen, fight-casen. Vi fikk altså en haug med forespørsler, og vi samlet oss rundt et bord og ringet på dette her. Takk for sist. Og i samme slengen så ga vi ut en samlesede over alt vi hadde gjort, eller mesteparten av det vi hadde gjort, med oppgradert lyd og med et innholdsrikt hefte. Dette her jo vakkert, da. Å, faen. Det jo det.
Du ga ut plate med dem. Hvorfor all verden gjorde du det da? Det jo 20 år gammelt. Ja, jeg gjorde det utifra aller først for at jeg synes det veldig bra. Og for det andre så tror jeg også at jeg tror de har fått, altså de aller verste har fått sin plass i norsk musikkhistorie. Og det synes jeg også har vært viktig å være med og dokumentere. Og forhåpentligvis er det unge mennesker som også kan finne ny kraft i det. Hva du har her da? Det en HH-forsterker. Ja. Bundet fast. Det et slags gjennomgangstema i Kledd som lik. Ja. Jeg tror det må på en måte bli det sentrale i dokumentaren om vår gjenoppstandelse. Men hva var det med de aller verste som gjorde at det var grunnlag for å spille igjen? Det som også var like med den konserten på Rockefeller var jo at bandet slo nesten som de gjorde i gamle dager, eller kanskje bedre. De sannsynligvis har mange av medlemmerne blitt flinkere til å spille med årene, og når de samtidig har holdningene om at det her ikke primært skal være flinkt, men at det skal slå, at det skal være tøft og direkte, så tror jeg at folk bare ga seg over. Helt kort, hva er det med de aller verste? Ja, de mildrer en stund, og så mildrer de ut. Men den tiden de mildret, så gjorde de noe som står seg veldig bra i norsk rock, uansett 10 år eller epoke. De satte fingeren på det treige siden av Norge, som jeg hadde godt irritert meg over, men som de så bedre enn meg, da. Du irriterer deg fortsatt? Ja. Ja, det jeg gjør på... Jeg er liksom... De tingene vi irriterer oss over som ofte har tak i når vi lager ting på TV, er noen av de samme tingene som jeg irriterte meg over den gangen, og som jeg synes det verste satte fingeren på. Hva er det med de aller verste? Det er et veldig... Det er jo noen slags energi som man merker godt, liksom. Det er et bra band. Du blir glad av den musikken, liksom. Du blir i godt humør. Det er geniale. Du ser stadig folk på 20 år nå som synes at det bandet er veldig bra, som oppdager det i platebunker rundt omkring, og som gjør at vi kan... er et slags kultband der også. Vi var det også for de som er noen 30 år nå, ikke sant? Tjukt av den på Rockefeller på den konserten. Det er jæklig bra rocketekster, faktisk. Du sklei meg så nær inn på livet, og vi fryser i hodet, og sånne ting. Sier noe om en forestilling om at oi, sånn lever deg, og sånn lever denne generasjonen og det, liksom. Tekster tok opp anti-autoritære holdninger, andre tekster gikk på rent privat seksuelle frustrasjoner, kanskje, og alt det her snakket til folk på en umiddelbar måte som ingen andre gjorde på den tiden der i Norge. Tekstene i De aller verste var ikke som andre tekster som stort sett handlet om kjærlighet, som for eksempel Jeg er forelsket i læreren. 95% av alle pop- og rocketekster i verdenshistorien handler om kjærlighet. Men samtidig hadde de lyst til å gjøre noe som var annerledes. Og så prøve å se om de kan også si disse tingene på en helt annen måte, knyttet til andre ting som for eksempel politikk. Det må vi snakke, Lasse og jeg, om at vi må, når vi begynner... Altså, på forskjellige måter kan vi si at du har det i Hong Kong, for eksempel. Det en låt som handler om tryggheten mellom mann og kvinne er på en måte kjøpt av... I vårt samfunn, liksom, kjøpt av... av imperialismen i forhold til tredje verden. Nå har det gått enda noen år siden konserten på Rockefeller i 1999. Hvor er medlemmen i De aller verste dag? Hvordan tenker de? Hvordan lever de? Jeg bare en vanlig fyr.
det handler jo om at det handler om mye av det vi har snakket om allerede, som går på at du står der og en dypest sett bare en vanlig fyr. Jeg bare utplassert som har litt vanskeligheter med å takle alt som skjer med deg. Vi lever noen av 20 år senere. Tidene er annerledes. Men likevel så betyr ikke det at det ikke finnes ting å engasjere seg i. Altså, det er nok å se på de enorme massedemonstrasjonene i Göteborg. Men gateslaget om Göteborg var ikke til å stoppe. Jeg føler jo selvfølgelig at jeg har forandret meg masse, men jeg tror ikke det er så veldig masse. Jeg tror grunnleggende er den samme personen som jeg har vært hele tiden. Jeg er mindre opptatt, relativt sett, av ytre ting i forhold til psykiske ting. Kommunikasjon mellom folk, tankeganger, friheter og sånne ting i forhold til den ytre politikken. Selv om det henger helt sammen. Samtidig så blir jeg da litt nostalgisk når det er sånne opptøyer i Göteborg. Jeg trodde vel aldri den gangen at det skulle skje noen stor revolusjon. Nei. Det hadde vært gøy, fint om det skjedde. Men jeg trodde vel aldri på det. Hei. Hele mitt liv føler jeg at jeg har vært på en sånn oppdagelsesreise. Og nå synes jeg kanskje at jeg har begynt å... At oppdagelsen har tendens til å begynne å ligne hverandre og gjenta seg. Så da er det ferdig med å slå rot, altså? Da synes jeg det er fint å bygge en grunnmur. Ja. Og ha et fast referansepunkt, så når jeg da skal gjøre noen nye avstikkere, så vet jeg at jeg har en fast referanse, i hvert fall. Ja, og den referansen og den grunnmuren, hvor er det du bygger den? Den bygger jeg i verdens navle, Geithus. Ja. I dag så har jeg vanskelig for å se klare paralleller til ting jeg kan gjøre nå. Kanskje jeg litt mer, ikke kynisk, men mer nøktern. Når det kommer til stykket så handler det kanskje veldig mye om at man oppfører seg ordentlig. Og at man prøver å gjøre noen gode ting i verden. Det tok 10 år før jeg gjorde noe som kom opp mot livet i de aller verste i intensitet. Nå er jeg ganske fornøyd. Jeg jobber i trygge rammer, som for eksempel det NRK representerer. Og jeg har heldigvis ikke mistet skapegleden. Den er fortsatt intakt. Men trommer, det har jeg sluttet å spille. Og så får vi se om bandet møtes igjen når vi runder 65 år. Takk skal du ha!